Midt på dagen. Velkommen til Midt på dagen. Takk skal du ha. Til deg også, ja. Velkommen til deg også. Her står Terje Kjengsø, og så er det en som føler seg spesielt velkommen i dag, tror jeg. Og har veldig stor behov for oppmerksomhet. Ja. Jon Åge Skyland. Ja, så bra, Jon Åge. Ja da, jeg kjenner deg, og jeg tror mange av de som ser på og hører på, kjenner dere både stemmen din og har sett deg. Og har også oppdaget at han har behov for oppmerksomhet av det. Ja, fra tid til annen, ja. Du skal bare vite hvor mye det, vi andre sliter med det. Det er sånn sort, sort, skal vi prøve å være seriøse? Et sort hull som aldri blir tomt. Ja, det er fullt, sant. Fullt, aldri blir fullt. Som, bare suger bare til seg. Alt forsvinner det. Det er et... Du har funnet på et spørsmål i dag. Ja, hvis det går rett på konkurransen. Rett på. Da får vi den opp på skjermen her, så skal vi se. Hva het prestestammen i Israel? Mm. Hva het prestestammen i Israel? Det... Og den som vet det svaret, eller tror man vet, eller håper man vet, den kan sende en sms til 2210 med kodord MPD, mellomrom, ditt navn og adresse, og selvfølgelig svaret. Og da er du med i trekning av denne boken her. Det kristne verdensbildet, skrevet av Kjell Tveter, og med hjelp av Kjell Skartveit. Og lo and behold... I dag så skal vi ha Kjell Skartveit som en av våre gjester. Hva er det han er som faktisk er den første gjesten etter første sangen her. Ja, og hva er spesielt med han? Han var med å skrive boka. Han er en god lektor, engasjert i spørsmål som har med kjønnsideologi og ekteskapsloven, og ser litt ideologisk og etisk og teologisk perspektiver på det. Ja, og Kjell Tveter er jo... Etter hvert blitt et etablert navn. Ja. Han var opprinnelig lege. Ja. Men har, professor, kan si på, ja, 17 år. Riktig, men har på sine, jeg holdt på å si gamle dager. Det, vi må jo si han voksne dager. Ikke yngre dager i alle fall. Nei, det kan vi må jo si. Skrevet flere gode bøker og satt seg veldig mye inn i interessante, som går på kristent trosforsvar. Ja, og også særlig det. Ja, det er veldig bra. Veldig bra. Så vi gleder oss til å høre Kjell Skartveit, og han kommer faktisk rett etter første sangen her. Og den første sangen, Graves into Garden, Elevation, Worship. Og da går vi fra sangen Graves to Gardens, og så hopper vi rett inn i studio. Ja. Og det er jo nesten samme stemning her inne, er det ikke det? Sikkert samme energi. Sikkert samme energi. Inn i hjertet i alle fall, er det sånn. Ja, det. Og så har vi et ønske om at det skal være sånn, selv om det ikke er det. Det stemmer, det stemmer. Du, nå er vi så heldige at vi har med en veldig hyggelig kar her. Vi har jo en premie denne uka på spørsmålene, som heter, det premien er boken Det kristne verdensbildet. Og den er skrevet av Kjell Tveter sammen med Kjell Skartveit. Nå har vi Kjell Skartveit her inne i studio. Velkommen skal du være. Tusen takk. Hyggelig. Så bra. Hvor sitter du nå, Henne? Du er i alle fall på Vestland et eller annet sted, høres det ut som. Ja, jeg er på arbeid på Stavanger. Så der jeg arbeider som lektor ved Vang Toppidrett. Å, så flott. Jeg er på jobb. Ja. Mm. Har du noe for oss som driver med bunnidrett? Der er jeg selv. Åja, ok. Yeah. Sånn er det. Det er godt på bunnen også. Ja. Vi kjenner i alle fall trykket fra alt de andre. Mm. Ja, for å si det sånn, de må jo ha tilskuere også. Ja, det er helt sant. Helt sant. Du, fortell kort hvem du er før vi går rett inn på den boka. Nei, jeg er Kjell Skartveit, som du sa, lektor, og har jobbet og skrevet i mange år, spesielt om tema radikal kjønnsteori og den påvirkningen det har på vårt samfunn. Og så er jeg opptatt av hvilken betydning da kristentroen og det kristne verdensbildet, eller virkelighetsforståelsen vår, har på hvordan vi forstår og løser da politiske spørsmål. Der jeg har skrevet flere bøker og... Sist nå, ganske nylig, en bok som heter Kristen tro og politisk tenkning. Men, så bra. Ja. Så denne boka, for det er ikke en tykk bok. Denne her er noen viser på skjermen der, alltid litt vondt. Ja. Den har du skrevet, og hva er formålet med den? Det kristne verdensbildet. Er det viktig for oss kristne å ha et riktig verdensbilde? Eller er det ikke bare Jesus som det teller alt sammen? Ja, det er et veldig godt spørsmål. Først av alt, det var jo Kjell Tveter som spurte meg for en tid tilbake om jeg ville bli med på dette prosjektet, og det var, synes jeg, et
utrolig spennende projekt. Vi tenker veldig likt, og han hadde et nesten et manus klart, og så jeg var med å redigere og skrev en del inn selv. Og så spør du hvorfor er det viktig? Jo, altså, vi har lett for å gjøre kristentroen om til tre år av Jesu liv. Men Jesus er jo en del av... jeg pleier å si at folk glemmer at Jesus også var til stede i Gamle Testamentet. For han er jo en del av treenigheten. Og Jesus er sånn sett nevnt på første side i det Gamle Testamentet. Og der er han nevnt når Gud sier la oss skape mennesket i vårt bilde. Da trer jo også Jesus fram sammen med Faderen og den Hellige Ånd. Og hvis vi glemmer skapelsen og hvilken betydning det har for vår virkelighetsforståelse, så er vi på veldig tynn is. Og det merker du på veldig mange kristne i dag, at de faktisk har glemt betydningen av for eksempel syndefallet. Mm. Og at vi lever i en fallen verden. Og at sånn som altså vår natur er på sett og vis ødelagt av... C.S. Lewis, han pleide å si at vi lever i en okkupert verden. Altså, djevelen er en realitet som vi må forholde oss til. Det får veldig stor betydning for når vi skal for eksempel forstå kristen etikk. Er det et resultat av bare en utvikling? Eller er det noe som har utgangspunkt i en hellig Gud som ikke forandrer seg? Så hvis for eksempel man har utgangspunkt som at alt er bare utviklet seg fra materie, da, som er det standard, eller ikke alltid, men ofte begrunnelsen for en ateist, så er jo egentlig for eksempel moral og etikk, det er jo i praksis er det relativt og helt subjektivt. Ja. Men det er ikke kristen etikk. Nei, og selv om mange utfordrer den troen i dag, men kristen etikk har utgangspunkt i en hellig Gud og i et perfekt skaperverk. Og vårt som kristne, så må vi da være målet må være å leve sånn som Gud ønsker vi skal leve, i tråd med hans hellige natur, og ha et ideal som ikke er... Altså, den fallende verden må jo aldri være et kristent ideal. Det kristne idealet må være det perfekte. Altså, Jesus sa jo det til oss. Vi skal være perfekte. Men det er falt helt ut, synes jeg, ja, og mange med meg da. For min erfaring er ofte at når jeg er vokst opp i en såkalt lavkirkelig og pinseretning, det var min menighetsbakgrunn, men der var det, altså forståelsen av Gud som skaper var innebakt på en måte i forkynnelsen, men det var nesten ikke, i alle fall i vår menighet, ikke en uttalt greie at man snakket om det som noe bevisst i forhold til troen. Men det ble på en måte at vi var frelst, og tro meg, jeg er så takknemlig for min bakgrunn, men i ettertid så har jeg savnet den biten med for eksempel Gud som skaper, Gud har omsorg for livet, Gud, Guds syn på skaperverket, hans syn på dyr, på mennesker, i forhold til hvordan vi skal relatere oss, altså etikken grunnet i hvem Gud er som skaper. Er det sider som savnes nå i kristenheten generelt, i Norge for eksempel? Ja, absolutt. Og jeg synes du gir et veldig godt bilde av hva det fører til at vi har en forkynnelse som er bare konsentrert om Nytestamentet. Vi glemmer Guds hensikt med skaperverket, og vi glemmer at hva syndefallet betyr for Gud, at han hans hensikt med oss var en relasjon som blir ødelagt av syndefallet, og det må repareres. Og det er
hvis vi ikke har Gud som skaper som utgangspunkt, så blir også vår forståelse av vår tid en veldig mangelfull. Og det er en mangel på frimodighet i vår tid knyttet til det som Gud som skaper. Vi er blitt så marinert i sekulær evolusjon, at evolusjonsteori, at vi ikke våger engang å tenke tanken at Gud er mektig nok til å skape verden i en perfekt tilstand. Det er noe forunderlig der, altså. Så denne boken her, den tar opp en del, den er ikke veldig tjukk, som man nå ser, men den tar opp en del grunnleggende ting angående det kristne verdensbildet, og setter den opp imot en del, jeg så på innholdet her, en del postmodernisme, marxisme, naturalisme, sekulær humanisme, og så videre, og gir en forståelse hvordan skal det kristne verdensbildet forstås i rammen av hvordan vi lever i, eller den verden vi lever i. Ja, for det, hvis, altså, selv noe som naturligt eller enkelt i vår tid, men ta som en selvfølge, som vitenskap for eksempel, så er vitenskap en naturlig frukt fra et kristent verdensbilde. I et sekulært verdensbilde så utfordres, og i vår tid, så utfordres faktisk også klassiske vitenskapelige idealer. Det var en professor på et universitet i Sverige som heter Heslow. Han underviste i medisin, og underviste, dette bare noen få år siden, underviste om forskjeller, mellom biologiske forskjeller på kvinner og menn. Da var det noen studenter som klagde på ham, og han måtte opp til møte for styret, og han fikk beskjed om at all vitenskap er politikk. Altså, du har ingen objektiv sannhet lenger. Og det er det som er igjen, hvis du kutter ut GT, så er det vanskelig, og skapelsen, så er det vanskelig å snakke om en objektiv sannhet. Du må ha en skaper for å ha det i bånd. Og det er helt naturlig derfor at vår tid utfordrer denne sin grunnleggende forståelsen av både vitenskap, menneske og hva som er sant. Det er jo nærmest den største tabu i vår tid er jo å si at noe er sant. Ja. Du, våre minutter de flyr alltid fort, men vi ønsker å gi dette som en introduksjon, at folk skal få en litt forståelse, en grunnleggende forståelse av hva det kristne verdensbildet er, fordi det har så veldig mye å gjøre med hvordan vi tolker moral og etikk, og hvorfor, og ikke bare hvorfor, men at vi har ikke bare fått noen bud fra Herren, men de budene kommer ut av en forståelse av livet, og forståelsen av hvordan intensjonen med skapelsen er. Ja, det siste du sier der er veldig presist og veldig bra. Altså at det er den hellige Gud, det har noen naturlige konsekvenser, som vi kan forstå. Ja, fantastisk. Du, også her, helt på tampen, så skal jeg trekke fram fra min skjerm her et bilde, og jeg regner med vi skal snakke om den boken en gang. Det er en bok som du har skrevet, Kristen tro og politisk tenkning. Det er vel den siste boken din. Så vi får la det være en sånn teaser til neste gang jeg får det på lufta her. Og så får gi en liten introduksjon til den også. For personlig så er det her veldig engasjerende, og jeg tror det er kjempeviktig. For til og med bønnen Fader vår har en bakgrunn fra Gammeltestamentet, som hvis vi skal forstå hva vi ber, så må vi forstå bakgrunnen også. Du, Kjell, tusen takk for at du stilte opp. Hyggelig, takk for at du kommer. Jeg vet du skal på undervisning nå, så du må ha en riktig god dag. I like måte. Ha det bra. Ha det bra. Du, da tror vi det er neste sang, er det ikke det? Ja, det vet jeg. Klarer vi å få Anna Golden til å ta en sang for oss? Take it to Jesus. Vi spør henne. Take it to Jesus, Anna Golden. Hva er det som gjør at noen blir populære? Noen får et stort gjennomslag, og nå tenker jeg ikke bare ut i den store profane verden, men også en kristen sammenheng. Hva er det som gjør at noen predikanter blir godt likt, noen andre vil så gjerne, men får ikke det samme gjennomslaget? Er det spørsmål om at den ene har fått noe fra Gud, og den andre ikke? Eller er det noe helt annet?
Dette spørsmål som Bjørnar Heimstad har engasjert seg i. Og da må vi jo spørre han rett ut. Hva det med deg, Bjørnar, som gjort at du har hatt suksess? Nummer en, fulgte mitt hjerte. Det var, jeg hadde ikke noe alternativ sånn sett når det gjaldt yrkesvalg, for å si det på den måten. Men det jo ikke bare med Gud vi har å gjøre. Ofte du stiller et spørsmål, hva det som gjør at noen lykkes, andre ikke lykkes. I vår sammenheng så, det jo en ting med Gud. Gud ofte ikke utfordringer, men så kommer dette med mennesker. Et nøkkelvers i Lukas 2,52 som beskriver opplegget til Jesus var at han vokste i alder og visdom og modenhet og favør hos Gud og mennesker. Og så du kan si Josef, han hadde Guds favør hele livet, men inntil den dagen han fikk favør hos farao, så ble han sittende i fengsel i Egypt. Ja, så brutalt er det faktisk. Men betyr det da at vi skal legge vei og innynde oss hos folk? Nei, ikke. Nei, men man må forstå protokoll. Det er en del ting man må, at du kan si, det som stopper, det er som oftest på det menneskelige planet. Og det opptar meg mye, fordi at du har, Terje, har levd dette livet og fulgt ditt hjerte, og vi har jo kjent hverandre i svært mange år. Jeg har selv levd av å drive misjon og forkynne evangeliet i 46 år. Jeg har ikke hatt noe annet utenom det. Så det må være noe vi har gjort feil, fordi at jeg tror ikke at vi nødvendigvis er mer talentfulle enn andre, fordi at Gud har lagt forskjellige gaver og utrustninger ned i hvert eneste menneske, og summen av det er, alt er like verdifullt, alt er like nødvendig. Men så møter man, jeg har jo hatt ca. 40 000 predikanter på seminar rundt om i verden disse årene her, men så møter jeg mennesker som på en måte bærer på noe, men de får ikke gehør, de føler at de ikke blir sett. Det blir ikke oppfattet og oppfanget og satt verdi på. De får ikke på en måte noen løpebane for dette her. Og det er egentlig veldig synd, så det tenker jeg å bruke litt tid fremover på å ta dette opp og forsøke å gjøre noe med det. Men hva kan man gjøre med det? Hvordan har du tenkt å takle det? For hvordan skal folk bli klar over hva de skal gjøre? Ofte tror jeg at det er ting som vi gjør eller ikke gjør, som vi ikke er oppmerksom på, som avgjør om folk på en måte tar imot oss, åpner døre, eller bare er helt nøytral og ikke går noe videre med det. Så jeg tror dette her med å bli bevisst på ting, altså er det noen som gir deg et godt råd om at dette her burde du kanskje forandre på, og kanskje det her skoen trykker, så er det gull verdt. Det bør vi alle sammen ta vare på, for det er viktig informasjon. Men det er litt ubehagelig å få det. Jeg har fått det, jeg. Folk har sagt det med ting. Jeg tror ikke det er noen som liker det i utgangspunktet, men det kommer jo også an på måten det formidler på, altså er det kjærlighet, og der kommer jo dette med å ha en mentor inn, en som vil deg det beste, en som ikke bare er interessert i at du skal gjøre det bra på eksamen til slutt, men som er interessert i ditt liv fremover. Så tror jeg det er gull verdt å få mennesker i sitt liv som og du kan si, både for deg og meg så kunne det ha skjært seg på svært mange områder, men så ser man en anbefaling. Kan bare ta et eksempel. Har jo opplevd veldig interessante ting, for eksempel i Pakistan og i India og i Sudan, Sør-Sudan og Nord-Sudan. Den personen som åpnet disse tre dørene for Pakistan, India og Sudan, var Arild Edvardsen, som anbefalte meg. Han hadde invitasjoner, han kunne ikke komme til Pakistan selv, hadde ikke tid. Han hadde ikke tid til å komme til India akkurat da han fikk den invitasjonen, men han anbefalte, kontakt Bjørnar Heimstad, en anbefaling kan åpne dører som du kanskje aldri i livet får åpne, eller det tar titals år før de åpner seg. Så det er mange ting her som er nyttig å være klar over, være bevisst på. Mm.
Ja, vi hadde jo en liten briefing før vi startet her, hvor vi gikk gjennom litt hva vi skulle snakke om, og jeg husker å ha sett bilder av meg selv for 30 år tilbake. Og jeg kan jo forstå at ikke alle satte pris på, eller hadde så fryktelig lyst til å invitere meg da, når jeg ser bilder av meg selv fra den tiden. Det sånne ting du tenker på? Det tenker jeg blant annet på. Du kan si, jeg vil jo sannsynligvis ikke invitert meg selv når jeg ser på disse bildene her. Men så det dette her med å få favør hos mennesker. Og det tenker jeg og sønnen min Daniel å gjøre noe med, så vi kommer til å bruke hele november på dette her og snakke om disse tingene. Og jeg skulle ønske, jeg skulle virkelig, virkelig ønske at noen fortalte meg det vi skal blant annet dele, at de fortalte meg det for 40 år siden, for 10 år siden, for 5 år siden. En del av disse tingene som du ikke lærer på bibelskole, som du ikke hører på gudstjenesten på søndag i menighetene, men som Guds ord faktisk gir veldig mye innsyn i. Og det er ofte praktiske ting. Hvordan får du favør? Hvordan mister du favør? Mister du favør hos mennesker, så er det nesten umulig. Du kan beholde et vennskap og et bekjentskap, men favør, at noen støtter deg og gir inn i det gudgitte kallet du har, det er vanskelig å gjenvinne det hvis de har mistet troen på deg. Hvor er det folk skal se og høre deg fortelle så viktige ting? Vi inviterer til et gratis webinar 31. oktober, mandag 31. oktober, fra klokka 19 til klokka 20.30. Hvis ikke de har anledning til å høre den kvelden der, så vil de ved å registrere seg også kunne få se det i noen dager etterpå. Så vi lanserer faktisk, det er enda ikke lansert, vi lanserer det i kveld klokka 6. Da går vi ut. Men, nå har ikke vi skrevet noen undertekst her, men følg meg på Bjørnar Heimstad på Facebook. Bjørnar Heimstad klokka 6 i kveld, onsdag, så lanserer vi det. Eller du kan sende en mail til gmission@online.no, så vil vi sende deg informasjon. Og så blir det en meget, meget spennende uke hele november, der vi skal snakke om en hel del ting. Og jeg vil si, Terje, noe av det, hvis man ikke vet hva man gjør feil, så kan man heller ikke rette det opp igjen. Og hvis du snur på det, hvis ikke du vet hvorfor du lyktes, så kan du heller ikke gjenta den suksessen, for å bruke det ordet der. Da blir det som et lykketreif. Så det her å vite hva du gjør, og hvor du har truffet og hvor du har bommet, er svært viktig. Så la meg bare si det her, at det smarteste vi gjorde, i ettertid kan jeg si, det smarteste vi gjorde for 46 år siden, vi begynte med å se behovet av at vi trengte partnere. Vi trengte forbedre. Vi klarte det ikke selv, og vi begynte å bygge opp en adresseliste. Når jeg ser tilbake, jeg vet ingen som fortalte oss at det var dette vi burde gjøre, men vi gjorde det. Og vi fikk tak i 50 slektinger og brødre og søstre som vi kjente, og så sa vi ønsker å gå i gang med teltmøter i Nord-Norge, kan dere være med og støtte? Det var begynnelsen, og det var en fantastisk viktig og riktig start. Vi fikk favør hos mennesker. Men du er jo klar over da at et sånt kurs kan jo komme til å få flere konkurrenter da? Ja, men hva du mener med det? Jeg mente, var egentlig en ironi. det var altså, nei. Altså, her er det bruk for alle sammen. Altså, ja. Jeg tror det finnes faktisk så mange kristne, både i forsamlinger og i menigheter, og folk som på en måte har parkert seg selv. Det er tusener av norske og svensker som har gått på bibelskoler rundt om i verden og begynte på bibelskoler fordi at de hadde noe. Vi hadde noe fra Gud som de ønsket skulle ta av til et nytt nivå. Og så sitter de der skuffet og kanskje bitter i verste fall. Men da er det her at det Gud har lagt ned i deg, Det angrer han ikke. Så det er liv i disse røttene. Så min eneste motivasjon, og jeg og Daniel gjør dette her nå i 31. oktober, det er å være med. Fordi at denne verden behøver oss alle sammen. Men menneskeheten behøver
alle oss troende på deg. Ja. Alle oss troende der vi lever optimalt, og der dette gudgitte i oss får lov til å komme ut. Så hvis jeg skulle få reklamert litt her for det vi skal gjøre, så vil jeg si at den største gaven du kan gi deg selv, det er tid. Det er tid. Tid til deg selv, og tid til å fokusere på det som ligger i ditt hjerte, at det får komme frem og få fullt utbytte i denne verden så godt som mulig. Da er det en ting som gjelder før jeg sier ha det bra til deg, og det er å si til dem som skal høre, hør godt etter, og følg rådene, for det hjelper jo veldig lite hvis du får vanvittig gode råd, men nekter å høre på dem, og nekter å følge dem. Ja, det er jo 100% rett, og derfor så er kanskje noen har blitt skuffet, noen har ikke fått en løpebane, fordi at de har gitt der det ikke var god jord. De har sådd sitt liv, de har sådd sine tjenester, de har forsøkt å gi der det ikke er noen mottaker, og Jesus gir en veldig, veldig bra, veldig gode råd til sine ansatte, til sine disipler. Der de ikke tar imot dere, skal dere trekke dere tilbake. Så jeg tror mange sitter fast der også, fordi at vi ønsker å gi, vi ønsker å velsigne, og så når det ikke da er mottakelse, så kan vi ende opp i skuffelse. Så Jesus hjelper oss med det også. Han hadde ikke ekstra seminar for fariseerne og de skriftlærde. Tusen takk skal du ha for at du hadde mulighet til å stille opp, Bjørnar, og så ønsker jeg virkelig at det vi kaller det kurs, webseminaret, altså hva vi nå kaller det, ja, at det virkelig skal bli tatt imot, og at mange kan lytte og få med seg noe her. Tusen takk. Det håper jeg også. Ja. Casting Crowns er neste gruppe som skal ut. Praise You in the Storm. Avisrunden. Da er vi igjen tilbake i studio. Det er vi, etter en fin sang. Ja. Casting Crowns, Praise You in the Storm. Vi gjør jo litt mer enn bare en avise da. Vi titter litt på noen nettsider og litt sånt nå også, så skal vi si ordet aviserunden kan sikkert diskuteres hvis du tenker avise i tradisjonell betydning, men nå er vel også i dag regnet med aviser, også digitale aviser. Internett, ja. Jeg har en, jeg kan godt begynne med, jeg vet ikke om vi får fram det bildet jeg har her, jeg er ikke sikker på hvordan, se der, du ser hvem det er. Du, det var AHA. Det stemmer. Jeg husker ikke, Magne og, Paul. Magne, Morten og Paul, ikke det? Ja, det stemmer nok det, ja. Og de sto jo, husker du, de hadde jo et utrolig gjennomslag. Ja, det husker jeg. Ja, og... Vet du, hele Londons gate var helt full, og de sto og ventet på at de skulle komme ut på en sånn balkong eller et eller annet sånt. Og så er det en av disse her som ble spurt, hvordan opplevde du det? Så sa han, jeg følte meg helt tom innvendig. Sa han det? Ja, han sa det. Wow. Han sa at det var helt meningsløst. Jeg altså, hadde jo ikke noe tilfører han, annet enn å bare vise seg fram. Ja, og da tenker jeg at da har du et sunt forhold til popularitet. Ja, det er det. Da skjønner du at vi er ikke med en menneske, det er ikke noe... Det er ikke noe å bli tilbedt for. Så, men det var sikkert en artig opplevelse. Det var det sikkert, men... Og det er mange som drømmer om det, men for han var det helt meningsløst. Det ga ingen mening. Nei, det er å skape noe. Det er det som er... Det er det som er interessant, ikke sant? For det er vi skapt til. Det er vi skapt til å skape. Det er vi. Men det var altså 19. oktober at de, skal vi si, hadde hamnet på Billboard-lista. Hot 100 med låta Take On Me. Den husker jeg. Husker videoen var så vanvittig. Vi syntes den var kjempekul, for det var noe sånn der, den var litt sånn tegneserieaktig. Stemmer det. Inn i den boka, det hoppet jo frem og tilbake, den der. Ja. Så det var jo, ja da, det var jo utrolig bra gjort, og den var jo på en måte, skal vi si, før sin tid. Nå kan du jo lage sånn tegning ganske enkelt. Ja, men da var det veldig hippt. Det var det. Det regnet som veldig kult. Mm. Og det var høy klasse, høyt nivå på det som skjedde. Ja, skal vi ta med noen andre ting? Ja, jeg leste bare i, jeg pleier alltid å gå på verdenidag.se. Ja. Der er det veldig mye interessant, jeg må bare si det. Ja. Der står det blant annet, palestinske lederen, altså Mohammed Abbas, han berømmer Russland.
for å stå fast ved internasjonal lov. tror du at de norske myndighetene får med seg dette? Nei, og ikke mediene heller, og det irriterer meg litt grann. Ja, det, jeg tror de får, ser det, men de vil ikke se det. De vil ikke ta det med, for det blir så vanskelig å forsvare i neste runde når man skal ha disse palestinske myndighetene inn på statsbudsjettet. Så blir det nesten umulig å forsvare, for ikke å si umulig. Ja. For alle vet at det bare tull. Ja. Og det sier litt om hvor de står i konflikten. Jeg vet ikke om du la merke til nå, altså det har kommet en melding fra Australia, at de nå ikke skulle ha anerkjenne Jerusalem som Israels hovedstad. Jo, det så jeg, tror jeg så det så vidt. Ja, og så var det en ting til de sa. Ja, de gikk for tostatsløsningen. Den har Israel gått for lenge siden. Det rart at de enda ikke har fått det med seg. Ja, de har gått fra den, ja. Israel har egentlig vedkjent seg den. Ja. Ja, men det palestinerne vil ikke ha han. For de vil ikke ha Israel der i helt tatt. Nei, og det ble jo... Men det er rart at politikere på høyt plan ikke har fått med seg det. Forferdelig. Det var jo klart i år 2000. Når de var jo 2 millimeter fra en avtale. Ja. Og det var jo helt opp til det de skulle skrive under. Ja. Så sa bare Arafat, nei, jeg vil ikke. Og så begynte han å få det til å kaste stein, så ble det en voldsom konflikt noen uker etterpå. Ja. Men ingen skjønte Clinton, som var... Ja, jeg husker jo hele, jeg satt jo så på det. Ja. Og, så de vil ikke, det er egentlig det så som er. Enkelt er så enkelt og grunnen er enkel. Det er ideologien dere som sier det. Ja. Israel skal ikke eksistere. Men det passer ikke med et sosialistisk måte å se verden på, som handler om den som er fattig, per definisjon, har rett. Ja, riktig. Som er ikke hele filteret, men det er et stor del av filteret man ser konflikter gjennom. Så hvis noen har det bedre materiellt sett, og Israel har det bedre enn palestinerne, så er Israel per definisjon den onde. Og gjennom det så leses mye av verdensbildet, og det er jo, stemmer bare ikke. Ja. Ja, det er på tide at vi tar Love is the Reasons. Mac Powell er sangen. Mark Powell er artisten. Det var nesten sånn kort strafferunde. Ja, det. Det var bare en kort avisrunde. Ja, kort avisrunde. Love is the reason. Dette glemmer jeg aldri. Den dagen Jesus møtte meg, den glemmer jeg aldri. Jeg ønsker å fortelle om noe som jeg opplevde for 26 år siden. Jeg trodde på Jesus, men... Så ble jeg gravid utenfor ekteskapet, og det ble veldig vanskelig for meg, fordi at jeg tenkte etter hvert som dager og uker gikk, at hvordan skal dette gå? Jeg tenkte på hva vi mennesker tenker om meg som tror på Jesus, ikke sant? Den skammen, det ble veldig vanskelig for meg. Og ettersom tida gikk, så den ene måneden etter den andre, så tenkte jeg at dette her klarer jeg ikke. Jeg fikk det ikke tiltenkt det. Så jeg gikk til legen, og så sier jeg det at jeg må ta abort. Jeg får ikke dette til. Og det var jo ganske nært opp imot tida, så jeg fikk time til abort. Men natta før jeg skulle til sykehuset, så våkner jeg av et lys som kommer inn i rommet mitt. Og som bare sier til meg at det barnet, det skal du føde, og jeg skal være med deg. Og jeg så akkurat som at jeg ville bli bært på gullstol. Så jeg i ånden at jeg snudde, jeg gikk ikke til sykehuset. Men at jeg skulle ringe dit neste dag og si at jeg skal føde det barnet. Og det gjorde jeg. Og det gjorde så inntrykk på meg, så tenkte jeg må bare gjøre det som jeg opplevde Gud sa. Jeg ringte til sykehuset, så sier jeg det at jeg skal føde det barnet. Og det gjorde jeg. Og Gud, han har vært med meg hver dag. Og som jeg kjente, han har bært meg på gullstol. Og han har vært trofast til denne dagen. Og jeg fikk en sønn, og hans navn er Johannes. Og det bare kjente det var Gud. Han bare sa, du skal gi han navnet Johannes, og Gud har vist oss sin nåde. Så det er det vitnesbyrdet, og det må jeg bare si, det har jeg aldri glemt. Den trofastheten som Gud viste oss, og hvordan han har lønnet med, når jeg på en måte valgte å føde det barnet som er en gave fra Gud. Så det glemmer jeg aldri. Ja, vil gi deg en blomma. Takk. Vær så god. Hva er Jerusalem som gjerne vil løpe? Vet du at den sangen der hørte jeg helt tilbake på 70-tallet, og skal jeg si min ærlige mening om den sangen? Jeg synes det var en rar sang. Ja. Det var sånn jeg oppfattet det den gangen. Jeg synes den var merkelig. Skjønte den ikke.
Og jeg forsto ikke stilen. Han syntes han sang så rart. Men jeg skal innrømme at jeg har forandret mening. Ikke verst. Ikke verst. Så noe har skjedd. Så det går for deg også med andre mening til deg? Det er ikke dårlig? Det hender. Nå øyner jeg et lite håp her. Ja. Du, vi bruker gjerne å finne fram et bibelvers. Vi bruker å reflektere litt rundt. Nå gjør vi det. Ja, vi snakket her så vidt utenom, du nevnte navnet Knausgård. Ja. Og det var litt overraskende for meg, for jeg forbinder ikke han med Bibel. Nei, men jeg vet hvorfor han har hatt med Bibelen å gjøre. Du vet at det var en ny bibeloversettelse i 2011. Det de da gjorde for å få den bibeloversettelsen god, og jeg har brukt den bibeloversettelsen ganske mye, det er noe jeg irriterer meg over, det skal jeg innrømme, men jeg synes i hovedsak han var svært god. Ikke minst, nå har vi gått gjennom den samme sønnen min, og det er klart at Bibelen er jo ikke en veldig enkel bok, sånn lett tilgjengelig liksom. Nei. Og det, jeg synes det var oversatt svært godt, og det Knausgård skulle gjøre, det var bare med å se på språket ut fra hvordan en dikter ser på, ja. Skriver da, en forfatter selv som ville skrevet i dag, så skulle han da være med, og så satt de da... Så litt mer meningsinnhold på visse, et vers eller en setning, eller... Ja, riktig. Det, altså, ikke det sånn ord for ord, men at det ble litt flyt i det. Og... Ja, for du kan ikke oversette Bibelen ord for ord, det er ikke mulig det. Nei. Det gir ingen mening, for at språkene er så forskjellige. Ja, det er det. Ja. Det er veldig forskjellig. Så du må gjøre noen valg, og da er det spørsmålet, skal vi gjøre det sånn eller sånn, og da var han ofte med og lagde forslag til hvordan du kunne formulere. Og det han da sa, og det han oppdaget, det var at Bibelen var så innholdsrik. Dette er bare hva jeg husker, altså, hvordan det ble sagt den gangen. Løssitert, ja. Løssitert, ja. Så hvis Knausgård hører meg og hører at det var ikke akkurat det jeg sa, så hadde du sikkert rett i det. Så, og det var at Bibelen hadde, kan du si, veldig sånn, bare noen få setninger, klarer nærmest å få fram en hel verden, altså. Ja. Og så, du kan bare tenke på historien om Kain og Abel. Altså, det er noen veldig få vers. Veldig få vers. Du får jo hele dramatikken rundt det. Ja. To brødre som er i en slags konflikt, eller hva det er. Har man noen år på baken, så klarer man fort å sette seg inn i feelingen med det, ja. Og relatere til det. Mm. Og det var jo det han lot seg så til de grader imponere av når han var med og skulle lese korrektur på en bibeloversettelse. Han skulle lese korrektur på Gud. Ikke dårlig. Det skulle han slippe. Den æren har ikke jeg fått enda. Nei, du har ikke fått æren av å lese korrektur på bibeloversettelse engang. Ikke det heller. Men det har jeg. Men det er en annen sak. Har du det? Ja. Guds ord, Bibelen Guds ord, var jeg med på å gjøre det med. Wow. Men jeg må innrømme en ting, at jeg gjorde en litt dårlig jobb, så var det noen andre som måtte overta jobben. Men sånn er det. Men det var en ære likevel. Det var en ære likevel. Du, i forbindelse med det med Guds ord, og på en måte hvor kraftfullt det er, for det er at vi kommer dit enda, bare som en sånn spoiler alert, ja. Vi kommer dit enda, det er noe mer med Guds ord enn bare vanlig avis eller bok. Ja. Svein Tindberg, en relativt kjent skuespiller, han skulle jo, det var vel rundt, nesten 20 år siden, tror jeg. Jeg var på 90-tallet. Var det 90-tallet? Ja, jeg mener bestemt at det var. Det var i hvert fall lenge siden. Ja. Så leste han og framførte han Markus Evangeliet alene på en scene. Og han begynte jo å lese bare boken som et interessant fenomen. Og han hadde ikke noen forhold til Markus Evangeliet, men han sa han måtte lese det gjennom i alle fall 200 ganger for å få feelingen mellom forskjellige karakterer i Markus Evangeliet. Ja, og det gjorde at han måtte grunne på det og se, hva følte denne personen når han sa dette mot Jesus, eller hva følte Jesus som respons? Og etter hvert så skjønte han om Jesus, at han mener virkelig at det, Jesus påstår at han er Gud. Han skjønte det. Mm. At, det var liksom ikke bare en filosof, Jesus var ikke bare en fin filosof med noen fine, flotte meninger som vi alle kan ha, men Jesus gjorde noen sånne claims som han måtte ta et ansvar, ta et standpunkt overfor. Utfordrer, rett og slett. Det utfordrer han. Ja. Så han kunne ikke bare tenke at Jesus er en snill mann, og det respekterer jeg så veldig høyt. Nei, det var ikke for hvis det er en som sier at jeg er Gud. Da er du enten klinghjern eller... Er det, altså, hva var det KLM sa for mange år siden? Kling kokos. For enten er det det. Det er jo det. Enten er det bare svar da. Ja, og da bør du ikke høre på det helt da. Nei, og til og med Paulus sier det, hvis ikke Jesus har stått opp fra de døde, og det var bevis på at han var Guds sønn da. Ja. Så,
så er vår tro intet, sa Paul. Ja, eller meningsløs, eller klin kokos. Det en annen måte å si det på. Men, og det jo fantastisk å komme til det at Jesus, du utfordrer meg på å være sannheten. Mm. Altså det mest grunnleggende i universet, sier Jesus. Jeg det. For, og jeg synes da han kom til bare å lese Markus evangeliet. Og i våre dager så det jo det veldig aktuelt dette med sannhet. Ja. For at det ble jo hevdet, du hadde jo det innledningsvis her, at når ikke, når var som en sa en gang, at når fakta på en måte ikke kan være så, for det er stort sett bare subjektiv fakta, da blir, begynner vi å, det begynner å bli skummelt. Det, det er en dør som man åpner til noe. Det er en bunnløs brønn der, som det, da kan du tro på alt. Ja, og, du kan kreve respekt for all verdens snåle meninger. Ja, som du før, mine meninger og følelser skal bli et lovverk. Ja, ja og de er hellige, mens kan du si fakta? Ja, fake news. Ja, ja det er ofte, det er en farlig vei å fare. Ja, skal vi gå videre? Vet du hva du har, var det med meningen du, at du har valgt neste sang? Solid Rock? Ja, det... Ja, det er jo... Yes, det var faktisk ikke intensjonen, men det en av mine favorittsanger. Og så er driven denne god gammeldags rock. Og så det Delirious som synger. Kan du si noe om dem? Det er ikke noe bedre kombo enn god gammeldags rock. Kjempebra tekst og Delirious. Det er best for meg. Da får vi tåle dette. Roger Johansen bor på Elnesvågen utenfor Molde. Er kokk på en oljeplattform i Nordsjøen, og har gjennom flere år bekjent kristen tro. Han trives godt med jobb, hus og hjem og interesser. Likevel er det noe han gjerne vil virkeliggjøre. Han vil til Filippinene. Jeg er gift med filippinsk dame, og jeg har vært en del turer der nede, og jeg har fått oppleve hvordan situasjonen er der nede, og jeg føler for at jeg har fått en oppgave å virke for folket der nede. Mm. Har du prøvd allerede? Ja, jeg har vært der nede og prøvd. På hvilken måte er det du tenker at du skal virke? Nei, jeg håper at jeg kan få lov til å være med og hjelpe folk til å se Jesus i hverdagen. Og jeg tror nok det at jeg kan være med oss og hjelpe folk også til å få oppleve det som det har med Guds nærhet å gjøre. Mm. Men hva er bakgrunnen for at du selv ønsker å formidle noe sant? Hvorfor ikke bare dele ut noe mat, for eksempel, eller hjelpe dem med andre helsetilbud som medisiner og så videre? Jeg har opplevd en god del med det som har med Jesus å gjøre selv, og jeg har fått en fred som ikke verden kan gi meg, og det som har med det forandrer livet mitt fullstendig. Ja. Det som jeg har fått oppleve med Jesus, jeg ønsker å vise det. Og vise det for de folkene der nede, og at det er et liv utenom det å gå gatelangs, for å si det sånn. Da. Jeg ønsker å virke blant folk. Og jeg merker at det er en utrolig til lengsel, at en mening med livet der nede, og som er kanskje enda sterkere der nede enn i Norge, der vi har et liv i velbehag, for å si det sånn. Er situasjonen vanskelig der nede? Ja, det er forferdelig vanskelig. De lever fra hånd til munn, og mange av dem har problemer med å skaffe seg tre måltid om dagen og sånn sånt. Men Roger Johansen har ikke en kristen bakgrunn. Selv om han i sin ungdom hadde fått smake litt av det. Troen vokste fram i voksen alder. Jeg har ikke vokst opp i et kristen hjem. Jeg har en bestemor som ba veldig mye for meg når jeg var ung, og når jeg i tenårsalderen og sånn sånt. For at jeg levde vel et litt utsvevende liv og sånn sånt. Og ja, det var ganske turbulent liv til å begynne med. Jeg levde og sånn sånt, så gjorde at jeg opplevde å bli en kristen i 15-årsalderen, men i etterkant så falt jeg fra igjen. Men hva var det som gjorde at du kom tilbake igjen da? For du kom jo tydeligvis tilbake. Ja, det var det lengselen etter det å få,
oppleve den freden og den kjærligheten og den omsorgen som Herren hadde gitt meg, som jeg fikk den tiden jeg var 15 år, for å si det sånn. Da. Så du hadde en god opplevelse da du var 15, skled bort ifra det, ville tilbake til det. Hvordan gjorde du det rent praktisk? Hvordan kom du da tilbake? Nei, det var gjennom kona mi. Ja, hun var egentlig katolikk, så vi gikk en del katolske kirker til å begynne med. Uten at de fikk så veldig mye ut av det, så var hun med på møtene der og sånn sånt da. Men jeg følte det at det var liksom ikke den rette plassen for meg egentlig, for at jeg vokste opp i en pinsemenighet, eller det gikk i en pinsemenighet når jeg var 15-16 år, og jeg hadde en lengsel etter å komme tilbake igjen til den tida som jeg opplevde, når jeg, den freden, den kjærligheten og den omsorgen som Herren gir, det overgår i grunn alt, egentlig. Mm. Men så da gjennom det at du da gikk den katolske kirke, kom tilbake, hvordan var det du selv da, skal vi si, tok dette standpunktet og ble aktiv? Det var i forbindelse med at jeg sa til kona mi at om hun fikk noe ut av det å gå en katolske kirke, og det sa hun at hun fikk i grunn ikke så mye ut av, så vi snakket om å kanskje ta oss en tur og på pinsemenigheten og gå der i stedet. Og det forandret også hun. Da. Mm. Så. Og dermed ble dere aktive der. Ja. Roger er sjømann og kan ikke alltid følge møtene regelmessig. Likevel passer han på å ta vare på sitt åndelige liv. Jeg jobber på sjøen nå. Så jeg hører en del på møter som går inn på internett og sånn sånt da, og på YouTube. Jeg søker opp en del møter, pluss at jeg er også med på møter live Facebook da. Mm. Så jeg har en del kontakter sånn som gjør at jeg føler at jeg får den åndelige maten som jeg trenger i hverdagen egentlig. Pluss at jeg leser i Bibelen min og tar til meg Guds ord og tilbringe litt tid i bønn. Prøve å starte, i hvert fall når jeg starter på sjøen og sånn, så prøver jeg å tilbringe litt tid i bønn og bibellesing. Sånn starte dagen med det. Roger så store behov blant slekt og venner på Filippinene. Det gjorde at ønsket om å endre noe vokste fram. Ja, det var noe det at så familien og slekta rundt kona mi sin familie trengte hjelp da. De trengte hjelp til å få seg en utdannelse og komme seg videre i livet og sånn sånt da. Så jeg hjalp både søsken av kona mi til en utdannelse, også søskenbarn og sånn sånt da. Så jeg prøvde å hjelpe økonomisk da, sånn at jeg fikk seg en skoledagang, en utdannelse og sånn at jeg kunne stå på egne bein. Og det har vi i grunn klart ganske greit da. Mm. Men det er den økonomiske, den rent praktiske. Det du, jeg fikk inntrykk av deg, det er at du også ville dele det åndelige med dem. Og da regner jeg med at det er litt dypere enn at en bare vanlig medfølelse. Ja, det er det. Det er det å få virke som en evangelist da, der nede, når jeg er der nede. Så jeg er spent på den tida som vi har foran oss, egentlig. Jeg har aldri vært en evangelist eller noe sånt, men jeg er meg selv da. Jeg er en person som er ærlig og prøver å si og snakke ut fra det jeg føler og sånt. Og jeg merker at jeg har fått en veldig god gehør av den forsamlingen som vi har der nede. Vi har en husmenighetsmøte på Filippinene som vi fungerer greit i, og vi ser også, og vi får også livesendinger derifra. Mm. Så det er litt spennende å følge med. For 6 uker siden så var jeg en turnerer for oss, sånn sånt, og vi opplevde at det var 6 stykker som ville døpe seg etter første husmøte vi var på. Så det var litt spennende. Mm. Er du en forkynner? Jeg var det egentlig mer en person som bruker mer tid i bønn og bibellesing og sånn. Jeg i grunn av det kanskje ikke en forkynner sånn sett, men jeg tror Herren kan forandre meg til at jeg kanskje blir litt mer frimodig på det området. Jeg har tro for det. Ja. Det er mye sykdom. Det er mange fortvilte mennesker der nede. Mm. Mye fattigdom. Mye som trengs å forandres. Mm.
Hvordan skal du bli brukt til det? Nei, jeg kan ikke gjøre så mye med det. Det der er egentlig annet enn at jeg kan stille meg åpen og si at Herre, her er jeg. Bruk meg sånn som du ønsker at jeg skal være for det. Og vi får være et lys i verden for det, og det lys i mørket for å si det sånn. For det er mye elendighet og mørke her nede. Mye vanskeligheter for å si det sånn. Både angående skolegang og det å bry seg om folk. Vise omsorg og sånn. Du, det har vel ikke noe annet enn å si at jeg ønsker deg lykke til med en sånn tjeneste. Og så må jeg jo for folkets skyld, og for Guds skyld, for evangeliets skyld, virkelig ønske at du lykkes. Takk for det. Det var da jeg var en tur i Molde-traktene på den tiden der, og jo, det var fra et opptak fra i sommer. Men vi skal gjøre et stort sprang, og denne gangen helt uten musikk, holdt jeg på å si. Vi går direkte til, jeg tror han holder til på Sørlandet, hvis ikke jeg tar helt feil. Der sitter en kar som heter Torbjørn Nordgård, og de har startet et nytt, skal vi si, nettside som heter verdinytt.no. Og den første saken som jeg kan se som de har skrevet om, for jeg har vært inne og tittet. De har skrevet litt om seg selv, det er jo ganske naturlig. Men det andre som de har skrevet noe om, det var reaksjonene på, skal vi si, hvordan skal vi si dette her? Jeg tror du må hjelpe meg litt, ja, Torbjørn. Forslaget, ja. Ja, den var gått ut på datoen, den høringen til konverterings... Loven. Nå er det noe jeg mangler her. Ja, regjeringen har jo lagt frem et lovforslag om et straffelovmessig forbud mot det de kaller for konverteringsterapi. Det var det. Takk skal du ha. Og det har jo vært først fremlagt av den forrige regjeringen i en versjon, men så mente Anette Trettebergstuen og den nåværende regjeringen at de ikke gikk langt nok i forslaget og har utvidet det, sånn at det forbudet kan trekkes enda lengre enn det det først var lagt opp til. Da. Og det har vært på høring. Høringsfristen gikk ut mandag 10. oktober, og det var mange som engasjerte seg i den da. Hvem har engasjert seg? Hvem er det som på en måte, skal vi si, har kjent seg berørt av et sånt lovforslag? Ja, du, det som vi i redaksjonen i verdinytt.no reagerte litt sånn instinktivt på mandag formiddag den 10. oktober, det var at det var en overskrift som bredte seg i veldig mange medier, som var at det var bred oppslutning om regjeringens forslag om forbud mot konverteringsterapi. Når man klikket seg inn og leste saken, så var det en NTB som hadde lagt en sitatsak fra Vårt Land, som hadde skrevet om at det var bred oppslutning i ulike organer i den norske kirke om regjeringens forslag om konverteringsterapi. Og det er jo noe ganske annet enn å gi folk gjennom en overskrift inntrykk av at dette er generelt bred oppslutning om, for det at folkekirka og de ulike organene der i stor grad har en annen oppfatning enn nesten alle frikirkesamfunnene har i akkurat den saken der, sånn vet vi at det er. Men for der, så er nok ikke oppslutningen om dette forbudsforslaget så bred, altså. Så vi tok en gjennomgang av det som inntil da var blitt offentliggjort av høringsuttalelser. Det er jo sånn at alle som leverer et høringsinnspill får det offentliggjort på departementets nettsider, men det tar litt tid, for det, staben der må jo sitte og gå manuelt igjennom dette her før de publiserer. Så det var omlag en tredel som var lagt ut når vi gikk igjennom. 650 var det. 650? Ja, det var omlag 2100 som totalt har kommet inn da, som har svart på denne åpne høringen i skriftlig form. Det er forresten veldig mye. Ja, det vil jeg tro.
Ja, vi spurte om noen sammenlignbare tall da, hos departementet, og fikk vite at i hele 2021 så var det bare 4 lovhøringer fra regjeringen som oppnådde mer enn 1000 svar. Da. Så 2100, det er ikke rekord. Rekorden ligger jo fortsatt på dette med koronareglene og de høringene som var den gangen, da var det helt spesielt. Men 2100 er veldig, veldig mye. Det er mye mer enn nesten alle andre høringer får, da. Men hvem er det som har reagert? Er det stort sett frikirkefolk, eller er det også andre? Ja, det er veldig mange enkeltpersoner som har reagert, for det har man jo all anledning til å gjøre. Det er jo det som er det fine når, med demokratiet. Når en sak er ute på høring, så har jeg og du lov til å levere vår mening, og politikerne er forpliktet til å lese hva den meningen er, og ta det med seg i betraktning. Altså, veldig mange enkeltpersoner, og også kristne organisasjoner, kirkesamfunn, bedehusbevegelsene, fra lutherske bevegelser til pinsebevegelsen, Misjonskirka Norge, mange ulike som har reagert med å komme med advarsler mot dette forslaget, og det handler jo ikke om at man vil tvinge folk som kjenner på homofile følelser til noe, men det handler om at man opplever at alarmklokka går i forhold til trosfriheten og ytringsfriheten, og frykter at det blir innskrenket som en konsekvens av denne loven. Men er det stort sett de kristne og de kirkene denne loven skulle ramme, og dermed har de reagert? Eller er det også andre grupper som på en måte har hatt noen innspill her? Kjenner du til det? Det er mange ulike aktører, noen kommunestyrer og mange som har levert høringssvar. En del instanser er jo også positive til lovforslaget, sånn sett. Men altså forholdstallmessig så er det da 85% av høringsinnspillene som sa nei og advarte mot forslaget. Mange av de er fra folk som argumenterer utifra en kristen bakgrunn, og det er jo noe med det at det har blitt antydet i debatten hele veien at dette visstnok skal være et slags problem som hører til religionsutøvelse, til tross for at det ikke drives et eneste kirkesamfunn eller en eneste menighet i dette landet som sier at vi tilbyr konverteringsterapi. Så er det likevel noe med måten dette er målrettet på, at det kan ramme forkynnelse hvis den anses å være metodisk og gjentatt, såkalt. Det kan ramme forbønnshandlinger hvis de anses å være metodiske og gjentatt og sånn. Og dette har jo da fått store lutherske organisasjoner, NLM, Nordmisjon og Indre Misjonsforbund og DELK, til å sammenlevere en høringsuttalelse der de presiserer for regjeringen at man kan faktisk ikke drive korrekturlesning på bønneemner folk kommer med, da. Ja, det blir rart. Ja, det er jo nærmest det man blir bedt om, hvis det virkelig skal være sånn at man ikke kan respektere voksne mennesker som kjenner på at de har noen følelser de selv opplever som problematiske, og tar det opp i et sjelesorgrom eller i en forbundssammenheng, så skal man på en måte retusjere det bort før man gir en respons til det. Da. Så dette rammer jo først og fremst de som ønsker å snakke med noen om følelser knyttet til sin seksuelle legning og orientering. Og dernest så rammer det de som da lar seg snakke med, da. For det kan jo lett bre seg en slags frykt her om at hva hvis jeg påfører pastoren min fengselsstraff hvis jeg klager min nød for han, og han må svare? Ja, ja.
Riktig, ja. Det er jo flere. Du, nå ligger dette her, altså, høringsfristen ute. Reaksjonene levert inn. Hva skjer videre? Det som litt offentlig gjort nå, for dag så noen flere av de kommet ut. Det var en tredjedel som var ute når vi leste igjennom de. Nå er vel ganske straks, kanskje i løpet av i dag, eller i morgen til og med, alle 2100 ute, så vi må nok gjøre en ny gjennomgang for å se resten av det også. Videre så skal jo snart Stortinget ta stilling til dette her. Da. Og, når blir det? Ja, det har jeg ikke registrert at jeg har satt opp en dato for behandling i Stortinget, men dette blir jo nå i høst, for det er vel tenkt at det skal vedtas i dette høst, i denne høstsesjonen. Så ting kommer nok til å skje ganske fort, og dette blir aktuell debatt i de neste par månedene, som vi i verdinytt.no kommer til å følge som en av de store politiske sakerne denne høsten. For øvrig veldig gøy å være i gang med Verdinytt. Ja. Vi lader jo opp for fullt til den fulle lanseringen av hele produktet vårt. Vi er fortsatt bare semi-lansert, kan du si, for vi har tidig versjon av den nettavisen vi er i ferd med å bli, men fullversjonen kommer til å dukke opp, og da kan vi være enda mer løpende til stede i debatten. Nå er vi jo på litt sånn oppladningsmodus da. Ja, men noe måtte dere kommentere, og i hvert fall den saken der, siden han var så hyperaktuell. Ja, vi kjusarter litt, vi gjør det. Ja, så må jeg jo spørre da, nærmer det seg veldig? Eller kan du ikke si noe om det, kanskje? Jeg skal ikke ha. Nærmer seg dag for dag, så en av dagene før, i god tid før jula setter inn, så vil du møte en fullskala nettavis på verdinytt.no. Vi jobber med det, og flere signer opp for å få gratis nyhetsbrev på e-post ifra oss, som vi sender ut ukentlig. Det er veldig veldig gledelig å være i gang med det allerede, og vi ser at det er en interesse for at nye medier blir til og inntar en plass i mediebildet. Du, jeg regner med at jeg får beskjed. Det skal du få. Ja, det er flott. Så får vi, da, så når dagen er der, så blir det vel nevnt her også, vil jeg tro. Veldig fint det, altså. Vi kommer til å være veldig glad når vi kan gå ut med det fulle produktet. Tusen takk skal du ha, Torbjørn, og så gleder vi oss til å se hva dere kommer med. Og så er vi spente på resultatet av hvordan regjeringen og hvordan Stortinget reagerer på det lovforslaget som da foreligger, om det blir fortsatt skal justeres litt, eller om det blir vedtatt slik det er, eller om det blir nedstemt. Tusen takk skal du ha, og lykke til videre med den jobben du gjør. Tusen takk for det. Da får dere ha en fin onsdag videre i midt på dagen. Takk for det. Har jeg sett det riktig nå, så er det på tide med litt mer musikk. Og jeg lurer på om ikke vi begynner med Endeløs, Philadelphia. Der rister teknikeren på hodet. Da prøver vi oss en gang til. Ja, det var greit, ja. Kan du se, jeg hadde flaks denne gangen også. Det gikk bra. Og da er vi tilbake i studio. Det var en nydelig sang av Philadelphia, Endeløs. Nå, derimot, så har vi med oss gode David. Velkommen inn i studio. Takk for det, Jon Åge. Du, jeg kalte deg inn her i dag fordi at jeg vil høre litt. Dere har vært i Israel. Stemmer. Vi tok turen dit sammen med crewet, TV-teamet og partner og seere, og reiste ned dit en 10-dagers tid, fordi nettopp Løvetefesten skulle dokumenteres, den skulle sendes, og Løvetefesten, eller Sukkot da, det er et event som vi har kjørt nå i mange, mange år. Og det er jo en feiring av Løvehyttefesten på norsk, og det er noe Visjon Norge står for og hjelper de israelske folk og har det som en søyle og et herlig sted å sende fra. Og det er 10 intense dager?
Det är det. Det är en ting är ju TV-sändningarna på kveldstid, hvor det är kanske inte tid av dem, men det kräver lite förberedelse och lite upp och nedrigge och sån I förkant och bakkant, men en ting är disse sändningarna på kveldstid, men det är också guidade turer runt omkring I landet. Vi kör buss, vi har 50 stycken med oss och vi ser på helliga lokationer och andra lokationer och går I öknen och det ena med det andra. Ja. Och så är det ju sukkot det på något en den av de högtiden som är I från bibeln. Mm. Så är väl det den kanske mest vänskaplig och på något sätt sociala festen också själva Israel, stämmer inte det? Mm. Och det är ju så att de sov ju då I lövhytter då. De troende jødene som väljer det, de sover I lövhytter ute på gatan. Oh, wow. Eller ute I hagen eller vad det nu än ska vara. Fordi det en det et til et minne da til å til å sove I disse løvhyttene og det gjør dem da I disse 10 altså I disse 6-7 dagene hvor hvor de også har et pålegg om å være glade og ja sosiale. Du, jeg tror det litt sånn I forbindelse, så vidt jeg husker løvhytter det på fordi man har kommet ut av Egypt. Mm. Och så är man på reise, så man måste vara klar. Man måste vara klar. Ja. Och det är ju också en lite sån kristen grej. Vi är pilgrimer, men vi måste vara klar till att till att flytta från den hytta som det står. Mm. Och in vidare. Ja, och vidare till vad som är vårt mål. Det är det på något sätt inte här, men det är land eller himlen där som vi. Men det är väl också en fest som har knyttet både kristne sammen til jøder på en måte som har blitt en veldig sånn vennskapsfest og en uttrykk for vennskap overfor for Israel. Ja, fordi det her jo en fest som, kan du si, knytter seg også opp I en Jerusalemens marsj som ICIJ eller IKAI har. Ja. Og det jo et av høydepunktene kanskje, og for meg personlig så var det vel det, og det jo å gå I dette her toget, nærmest 17. mai-toget, hvis du kan kalle det det, gjennom gatene I Jerusalem, til støtte og oppmuntring for jødene. Fordi de trenger å se at vi hedninger, vi utenfor, vi står med. Vi kristne, vi står med. Og vi ønsker å støtte og oppmuntre og trøste det folket da, som er mottoet til IKAI. Og den litt triste bakgrunnen, eller ikke hele bakgrunnen, men deler av den, jo at kristne I århundre har stått for veldig kraftig antisemitisme. Nettopp. Så vi på en måte med å vise at nei, men vi ber om tilgivelse, og vi ber, liksom, identifiserer oss ikke med den forferdelige erstatningsteologien. Nei, det akkurat det. Så vi har mye å, vi har mye å be om tilgivelse om, egentlig. Og vi har mye å rette opp, og en av måtene kan jo være nettopp det her, å være ute og vise en aktiv støtte. Altså. I hvert fall I en verden også, hvor det mye turbulens og mye bråk rundt Israel. Og ja, da trenger vi å gjøre som Bibelen sier, nettopp å støtte de jødiske folk. Du var sammen der nede med fruen. Ja, vi var der sammen, og vi løp med kameraene våre på dagtid, og vi var på sendinger på kveldstid. Bak kamera riktig nok, så du så oss ikke, men Jan Hanvold hadde programlederstolen, og vi hadde gjester til han, og innslag og film. Så ja, vi koste oss, men vi var også hard jobbing. Det vil jeg tro. Jeg har skjønt det var det egentlig døgnet rundt nesten, for uten å sove så var det... Ja, men det var varmt og godt, og det var herlig å være der. Og badetemperaturen var 27 grader, og det skal det visst være store deler av året, så vidt jeg forstod. Fantastisk. Vår andre tur til Israel. Åja, andre tur. Ok, jeg har bare vært en gang I for 30 år siden nesten. Det var I alle fall det. Jeg må skjerpe meg litt. Du, har du noen favorittsted der nede? Som du liksom, det et fint sted som er... Ja, skal vi se her. Er det en kafékrok, eller er det et sted I Jerusalem, ja, da, eller er det liksom oppstandelseshagen der, eller hva er det for noe? Nei, jeg synes jo Jerusalem I seg selv en fantastisk by. Mye spennende å se, mye gammel altså historikk og serverdigheter. Det jo kjempespennende. Men det jo flott og fint rundt omkring I landet. Du har jo Dødehavet, ikke sant? Og du har jo kjempespennende lokasjoner rundt omkring. Men ja, nei, Jerusalem favoritten min da, å være I, kan du si. Hvis jeg skal velge en by. Du, tilbake til litt mer sånn hjemlige traktor. Yes. Fra himmelen tilbake til jorden, Norge. Tilbake til Norge. Fortell litt om egentlig, først, hva skjer neste tirsdag? Neste tirsdag, altså førstkommende nå, så vi I Oslo, ja, stemmer. Da har vi noe nytt på gang faktisk. Det vekkelsesmøte fra Studio 28.
I Møllegata I Oslo. Det den gamle lokale til. Mm, og der har vi nå, ja. Ja, det husker jeg ikke helt I farta, men det et lokale Maranata, vi har pusset. Maranata hadde sitt lokale der før. Ja, det kan stemme. Mm. Rett ved siden av hotellet der. Mm. Ja, så har vi pusset opp litt grann og holder på der. Med, ja, hvem som kommer nå til tirsdagen? Det Kjell Haltorp som kommer. Oh, wow. Han har med seg Glenn Vik. Vi får live musikk av Misjonsbefalingen med Jostein Kirkenes. Og det blir god gammeldags vekkelsesmøte her med flotte prekner og salva prekner og herlig musikk. Da det bare å ta trikk eller buss og komme og gå bort dit. Absolutt, og det jo sentrum av Oslo. Så alle som bor I den byen vet godt, altså det jo ikke noe problem å komme seg dit. Ta tog inn hvis du kommer fra en annen by, det fort gjort, og så tar ikke lange biten og traske opp der. Det blir kjempebra. Mm, det gleder vi oss veldig til. Først kommer det tirsdag, men der det fra klokken 18.00, altså 6 på kvelden, hvor du som publikum kan møte opp. TV-sendingene slippes ut klokka 8. Så sendingen fra 20 til 23, men jeg ønsker å være publikum og bli med her og synge og stå på, så må du møte opp klokka 18. Og der bør alle komme. Det blir kjempebra. Det blir knallbra, og vi gleder oss. Så vi jobber med forberedelser her nå, men det blir konge. Fantastisk. Du, litt av det som driver at vi kan ha sånne fremstøtt, jeg har lyst til at du skulle si noe om det, for det faktisk viktig. Det liksom som brødskiver, og noe av det på tirsdagen blir litt sånn kake, som fantastisk, men vi trenger det grove, gode brød I hverdagen. Hva tenker Jon Åge på da? Du, da det jo det med at for at gjøre det vi ønsker å gjøre, og vi ønsker å gjøre så mye mer også, men for å gjøre det så det jo nettopp det at vi har innsamling, vi må samle inn penger, vi har ikke noe statsstøtte her på kanalen, her står vi alene, og det et valg vi har tatt, og det kan vi gjøre fordi vi har god støtte blant publikum, og det å gi inn til Visjon Norge, ja, da du med på vekkelsesmøtet I lokalet I Oslo, du med på Israel-sendingene våre, og det med frelse, at frelse går ut hver eneste dag, tenk på det, hver eneste dag. Fantastisk. Og helbredelse, ikke minst. Fantastisk. At vi kan legge hendene på våre bønnebegjær og be for hverandre, og oppmuntre og støtte hverandre, det så viktig. Så alle disse tingene her, det du med på når du gir til Visjon Norge. Mm. Og det god jord å så I, og det en, holdt jeg på å si, nødvendig jord å så I, spør meg personlig, fordi det å ha en kristen TV-kanal, landsdekkende, som når over Norges grenser også, det så viktig I den tiden vi lever I. Du, det jo Visjon Norge, og Visjon Sverige hadde ikke startet hvis det ikke hadde vært for basisen her. Stemmer. Og ikke Visjon Heaven heller. Nettopp, og Heaven går ut av Europa, så det og det europeiske markedet. Men ja, det en så god kanal å kunne switche over til, blant alle andre kanaler, kan du si, I vår tid, for det mye triste nyheter, det mye krig og elendighet. Det greit, man kan nevne det, men vi blir matet med det hele tiden. Det lite Guds ord å få ellers på TV og radio I Norge. Du, David, da skal vi på en ny sang her, og det med David André Østby, din navnbror. Men jeg vil takke deg for at du kom I studio. Bare hyggelig. Og så ses vi sikkert løpet av dagen vi også da. Det gjør vi. Da setter vi over til David André Østby. Naturfilosofen. Høsten, det årstiden av alle årstider hvor det farver I naturen. Nå det slik at vi velsignet med ulike årstider her I Norge. Som du vet så det vinter og vår og sommer og høst. Og alle har sine farger og sin skjarm. Da tenker jeg spesielt på fotografering og bilder som du ønsker å lage. Nå det slik at på høsten så det veldig, veldig vakre farver, men samtidig så det slik at høsten det innebærer også kortere dager. Og korte dager, da sier det seg jo selv at da blir arbeidslyset og fotolyset, det blir da vesentlig kortere også. Nå det slik, uansett hvilken årstid vi snakker om,
så det spesielle lys som egner seg ekstra godt for fotografering. Og det kan du spørre alle fagfolk om. Journalister og fotografer I National Geography og alle disse store tidsskriftene som har mye bilder og natur, de sier det samme, at det rett etter soloppgang og rett før solnedgang, da har du det helt unike lyset. Og jeg har av og til brent meg på det, tenkte jeg skulle få gjort noen vakre droneopptak, vakre fotoopptak av det enorme kveldslyset som har vært noen ganger, men jeg har tenkt at jeg skulle ta en middag først, og så har det gått 20 minutter, og så har lyset vært vekk. Så vi snakker om en ganske kort tid da I løpet av døgnet. Men det sånn som naturfotografering og alle andre ting I livet, at vi må kjøpe tiden og gripe anledningen. Men I dag mulighetene mange, og du har en mobiltelefon, og det grenseløst med muligheter du har faktisk med en mobiltelefon når du lærer deg å bruke kamera kreativt. Norge ser det slik. Ja, det var vakkert. Men du vet du det? Det må ha vært en russer der. Ja! Vet du hvorfor? Ja, for det var drone. Det var dronebilder, ja. Så og nå blir det jo forbudt snart. Så kanskje? Kanskje Hans Jakob spion? Ja, det ikke godt å si. Det farlig å si på TV I Norge. Ja, vi får undersøke at det var en spøk. Det var en spøk. Ja. Det som ikke en spøk, at vi har hatt spørsmål I dag. Mm. Hva het prestestammen I Israel? Hva het prestestammen I Israel? Og svaret på det var Levi, selvfølgelig. Og da har vi trukket en vinner, skal yes. se. Og det en fra Lakselvbukt. Victor ja. Martin. Ja, flott. Gratulerer. Du har vunnet denne gode boken her av Kjell Tveter og Kjell Skartveit. Det kristne verdensbildet. Den på vei I posten. Den går sikkert I morgen. Ja, han går vel ikke akkurat nå. Nei, ikke akkurat nå. Det liksom ikke sånn dash, og så går han rett inn. Det det ikke. Da har vi noen minutter igjen. Ja, ikke mange, men ja, det stemmer. Men Hva har vi gode. Gått gjennom I dag? Hva har vi snakket om? Vi har snakket litt om konverterings... Her. Ja, det har vi sagt. Og så konverteringsterapiloven, altså høringen på den fristen har gått ut. Og Kjell Skartit var jo innom her. Han kommer... 90% sikkert til neste uke med den andre boken sin. Mm. Det blir interessant. Det enda litt dypere, litt mer grunnig på en måte i deler av denne boken, så det handler ikke om det samme som det her. Ja, vi snakker med... Bjørnar Heimstad i forbindelse med... Ja, snakket om dette. Hva som kan stoppe en tjeneste som kan være god, så av menneskelige faktorer som faktisk kommer inn ja. Og ødelegger... Eller fremmer, faktisk. Eller fremmer, ja. Kanskje fremmer det som vi ønsker. Ja, det jo det vi helst vil, da. ja. Så hadde vi David Sagen også her. Det var veldig hyggelig å se han igjen. Ja. Og så har vi spilt masse fin musikk. Flott. Ja. Da vi litt på vei ut. Skal vi sette på en plate til? Sette på en sang, eller skal vi ta en sang? Du ses I morgen, holdt jeg på å si. Det stemmer. Du skal reise sørover, har jeg skjønt. Ja. Ja, så det stemmer. I morgen jeg tilbake igjen. Da som vikar, så den som skulle savne meg, har en ny mulighet I morgen. Ikke at jeg tror at det så mange som gjør det. Men trivelig det. Ok, da setter vi på. Da det musikken som skal gå nå. Det Chris August Restore. Mitt på dagen.